Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på kanalen Games of Thor. Yes, I dag så vi inne for å ta for oss nye DLC-en, Klas DLC-en. Du ikke enig I det, Mr. Akbar? Veldig bra. Masse fine maskiner da. Ja, her det bare å finne seg maskinerier og like egentlig her da. Ja, ja. Men, Men vil vi vel gå igjennom litt da, først. Hvor skal vi starte da? På venstre og gå til høyre? Ja, det kan vi gjøre. Så vi kan vel egentlig starte bortest da, på den der, det var en Jaguar som står der. Ja, jeg tror det. Hvis ikke er helt feil, så dette der en Jaguar 960. Hva så her da? Det var en 980, ja. Dette er vel en Forage Harvester. Og den har jo det headere på, så kan gjøre for eksempel mais om til chaff da. Chaffen kan du jo legge til silo, hvis du ikke vil bruke tradisjonelt gras. Hvis den ser på klasdelsen slik innpå, så ser den da at det lagt stor vekt på detaljer. Da mener jeg kjempestor vekt. Altså, det faktisk noe av det mer detaljerte jeg har sett farmingsimulator har sleft. Her det egentlig alt, hvis du ikke ser nøye på det bildet jeg har her nå. Det oljeslanger, det reservoar til alt mulig. Jeg tror det noen fjøring og noen styr og noen stell. Lamper, det så detaljert som jeg aldri har sett det før, faktisk. Og egentlig detalj at den går helt igjennom maskin for maskin da. Og hvis vi vil ta en liten titt I CabView, så kan vi gjøre det. Og her med god oversikt over at Akbar holdt på å reise inn I maskinen, så da hadde man tid til å stoppe av før enn det skjedde. det skjermet, alle stedene her. Vi kan da starte den opp, så bare for å se. Her kom det opp. da jeg begynte å sette bilder I ryggekamera nå, men ryggekamera dessverre ikke funksjonabelt. Skjerm nummer 1 der, der har de ikke alt over maskinen. Også den øverste skjermen, der har de ikke GPS. Så det noe voldsomt et tut på den, tror jeg. Oh, yes. Nå tror jeg vi blåste trommeminuten på Akbar. I alle dager hva du driver med. noe tuting på gang? Ja. Ved siden av den, da, så har vi en skurtresker. Det en Klas 580 Tucano. APS hybrid, det har jeg faktisk ikke peiling på hva står for, den der hybrid-saken. Her kom det et fly også. Hermed, som dere kan se, detaljer, alle stan, og det fortsatt samme lyktytten her. Det står til med produksjonsnavn og slik på lyktytten, og det kult. Dekk på dette her, dekk og litt diverse, som vi skal gå videre over når vi kommer frem, har vært det veldig bra. For her det tredimensionelt, så hvis du kan se på deg, så det helt annerledes å se på deg dekket her, enn å se på alle andre dekk. Og nå når det først sleppt, så vil vi vel kunne se det tilbakesatt på mods, tror jeg da. Ja, så veldig detaljert og fin maskin, og vi kan ta en cabview-titt her med, bare for å ha gjort det. Og hermed ser vi at det oversiktlig og fint. Selvsagt to skjermer som kommer I livet når den fyrer opp. Her var det ikke noe ryggekamera da. Så meget bra. Vi skal bruke litt av utstyr etterpå med da, slik at de kan vite det. Og her har vi en Klas 8900 Lexion CMOS Automatic. Hermed ser de ikke om det jeg prater om tredimensionelt. Beltuten, det har vel aldri vært så bra noen gang. Du kan til og med se under beltet når maskinen står parkert, så her det lagt vekt på detaljer I beltuten da. Samtidig så det ellers med. Selvsagt detaljer ifra ende til annen. Her det jo enda mer enn det var på den maskinen der, for der det minste parten bak lås og slå. Men her ser du på det med pumper og filtrer og ja, egentlig det meste. Advarselsklistremerker, selvsagt. Fine baklamper, egentlig. Og denne her mener jeg at du kunne gjøre om noe på den som velger å spre eller legge I haug. Ja. Stemmer.
Kan du kanskje hoppe oppi og gjøre det, du Akbar, så skal jeg stå her og se. Får vel ikke gjort det kanskje før den kommer ut i felten. Nei, Nei. tror ikke det. Da kan vi se etterpå om vi tar den med ut på en liten tur. Det kan vel hende vi gjør det, da. Og fortsatt dette her med detaljer. Du ser bare opp her. Motoren er jo så detaljert at det, samtidig med slanger og alt, veldig bra. Og så har de sett på langt røret, da. På omtrent alt. Er det noe mer å se på der? Nei, bare noe filterboks og sånn. Så kommer vi over til dette er vel en Jaguar. Her var den I60-en jeg prata om i stad. Denne her har vi sett på ei slåmaskin foran. Jeg lurer litt på når en kjører med den slåmaskina. Kjører en det rett ut, eller legger en det til haug, tru? Nei, men du kan trykke Ctrl-I, Ja. så legger den igjen uten å kjøre henger. Ja. Det er jo veldig kjekt, da, hvis en vil det. Men hovedgrunnen til å bruke en slik en, da, med slåmaskin på, det er jo for å slippe akkurat dette å måtte gjøre flere ting. Og hermed, dette er så detaljert. Jeg så på den derre presenningen som henger over slåmaskina når du kjørte i stad. Den henger jo dingla. Du ser at det når du bremser og så videre. Ja. Og så ser jeg det her nå, at alt er kobla på med realistiske slanger og ledninger. Så her er det kobla på for lys og hydraulikk, ser jeg. Mye forskjellige PTO-gater med forskjellige girkasser. Veldig bra. Og det samme, da, at det er tredimensjonelle belter her òg, som jeg kan ta en titt opp inn. Her igjen er det ryggekamera, men det er nok ikke funksjonabelt. Nei da, det er samme bilde som det har vært egentlig hele tiden. Og som jeg sa i stad, skjermer at den våkner til liv, da. Så veldig kult. Og så er det fin lyd i dag, det er ikke minst. Ja. Hvor skal vi starte med her, da? Dette her er vel en liten hjullaster? Ja. Dette her er en større hjullaster, og dette her er vel en slags mini-hjullaster, samme som den Kramer'n. Ja. Så dette her er en 956 Thorium, og så er det sinus. Veldig fin sak. Detaljert, som de kan se. Veldig bra, egentlig, hele veien på hele maskina. Dessverre er jo ikke så mye detaljer å se på som alt annet, men hvis en ser bakpå her, så ser en da at alle sammen er utstyrt med både med luftbremser og hydraulikk bak. Så her har vi nok muligheten for å kunne bruke henger og tippe og styre og stelle, da. Jeg tror faktisk ikke du kan komme på henger, for jeg har prøvd. Skal vi ta en liten test etterpå, så må vi ikke si noe feil. Cabview, selvsagt slik som det har vært i alle andre maskiner. Skjerm. Med ryggekamera i og display og litt diverse, da. Veldig bra. Neste maskin, den var stor i forbehold. Det er jo en 914, det, da. Samme saken, Seimatic. Det er girkassa på deg, som jeg har forstått. Så det skal vi prøve oss å komme litt tilbake som etterpå, da. Men vi kan ta en liten titt rundt den, som vi har gjort på alt annet. Veldig bra. Stor, kraftig lastearm, som du ser at den er kraftig. Lamper, veldig kult tillaga på taket. Det syns jeg faktisk var veldig bra. Så kan vi ta en liten kjapp titt inni, men nå havna jeg i feil maskin, da, så det var jo så fint. Men Sånn. doktor, Ja. de klassdelsen der, de har fått skikkelig oransje lamper på taket, ikke sånn gul Ja. blass farge. Vi kan ta oss Se. og slå på. Denne her tror vi faktisk er utstyrt med LED. Ja, men jeg mente den biken. Og den, ja. Ja. Og den du mente. Ja, den er ganske fint tillaga, altså. Ja. Veldig bra. Hvordan var det egentlig bak på denne her? Her var det bare hengekrok her, ja. Og for lys. Og her er det da en 693. Dette her er egentlig samme maskina som den vi så på bortpå her. Den som heter 956. Så vi går ikke slik veldig i dybden på den rundt, men som de kan se, veldig bra.
ifra ende til annen. Så skal vi ta en liten titt i cabview da. Her er det ikke så veldig mye skjermer og styr og stell. Det er en liten føler, holdt på å si, nederst i høyre hjørnet der. Den viser frem motorturtallet litt diverse da, så helt innenfor. Og da, siste innenfor den kategorien her, det er den her. Det er en Class 1033 Scorpion, hva som står her da. Vary Power. Dette er jo en telehandler, kjempeevne på lastearmen som de kan se, og sammen bare sett på en rumballeklo i toppen bare for å ha noe der. Hermed er det detaljer, alle stand. Som de kan se, det er jo nesten sett opp hvor enda bølt på den. Ser godt inn til motorrom, ser diverse som er der. Bra tillaget med lyddemper, lys, bakpart med oljeuttak, bremser og hele den greia der. Så får vi bare finne ut litt hva man kan bruke til koer da. Så det skal man nok klare å finne ut ord. Ta en liten titt, cabview. Her er det vel målere som våkner til livet. Jep, det er det, og inkludert et display i midten. Når den ser opp, så har den veldig godt overblikk til armen. For nå ser vi en Akbar står i tøppen på den. Så skal man skremme den litt. Wee! Du får ikke skremt meg, vet du. Du får ikke skremt det, nei. Nei. Så veldig kult, og alt som heter spila og slik med fungerer veldig bra da. Så tipptopp. Og neste vi skal gå over på nå, det er jo over til traktorverden. Og når vi har gått over traktor med henger og påfallende utstyr, ja, vi får vel gå over headera dermed da. Så skal vi ta oss ut litt, og så skal vi prøve å teste litt utstyr ute i felten, og så se hvordan det fungerer da. Så tror jeg dette her blir veldig bra. Så i headerverden da, så er det vel den her vi kan ta først. Dette her er en Class ComSpeed 1275C Corio. Dette her er for mais. Denne her kan egentlig en Akbar ta og koble på. Så kan vi ta oss og vise ikke den, for den er veldig kul animasjon på den. Vi må se her da. Sånn. Hvis dere ser på den der nå, det der er ganske kult. Han løfter kor enkelt bakover, og den animeringen, den er så utrolig fin. Og så legger han hjørnuten inn til slutt. Veldig kult. La merke til da at det kom noe rør her med når han koblet han på, så det er veldig tøft tillaget da. Neste er den her. Det er en Class 1230 Convio. Dette her er jo et vanlig standard klippeaggregat som er for både med hvete og barley og den gjengen der. Det er noe hjul her faktisk. Ja, jeg tror du kan slå ned, men jeg glemte å sjekke i sted. Ja, kanskje det er noe draper styr det der og der og der. Kanskje, jeg skal sjekke. Ja, ta og gjør det. Så mens han henter den, så kan vi bare kjapt se på den hengeren her. Dette her er jo header trailer da, som du kan ta med deg dedikerte headera dine ut på tur. Og hermed er det veldig detaljert. Til med noen fjører, og du ser ledninger til lamper og koblingspunkt og styr og stell. Jeg synes faktisk denne her var overdrevent detaljert. Nice. Nå skal vi se da, hvordan Mr. Akbar finner ut her. Skal vi se... Nå var det maskinen du foldet. Ja, jeg ser. Jeg kan ikke se noe valg. Ikke noe hvis du trykker på Excel-en? Nei, bare den maskinen. Hva det hjulet der er til da, tror du? Det er det for at du ikke skal ta stein og slekkel?
Ah, det går ned når du heiser ned headeren. Ja, jeg ser. Det er sikkert for at du skal, som sagt, flyte og ikke stuke deg i bakken. Ja. Ja, men det var kult da. Det var faktisk veldig bra tillaget. Så, kul maskin, kul header. Og hvis du ikke ser på dekka her med nå, på den maskinen her, så responderer deg på vekt på en helt annen måte enn det jeg har gjort før i spillet. Så hvis du ser på framhjulet her, så ser du deg sig ut veldig bra. Da kan vi gå i retning så. Så skal vi ta for oss to hengere. Disse her er jo helt like, så vi bør egentlig bare se på den ene. Class Cargoes. Er det noen nummerering på det? Ja, dette er en 760. Og dette her er en 750. Så dette der er den minste da. Men som dere kan se, detaljevis er de helt identiske. Under så ser den bremseslanger, til med styrearm for styring på bakre hjul. Så er det vel luftbremser, ja. Veldig bra tillaget. Lys. Jeg likte forresten det arbeidslyset bak her, for det ser du klart og tydelig er LED-lampe. Klistermerker. Armer for å øfne bak. Veldig bra. Og så er det jo selvsagt like rullende bånd i midten på den da, når du skal tømme den. Slangehatten der ligger fint på plass, helt til du kobler på en traktor. Draget på den kan du heve opp og ned etter behov. Så veldig kult, og det samme går at på den her. Så vi behøver ikke se dobbelt opp til ene samme hengeren. Bak en akbar nå, der står det en pick-up-vogn. Dette her er vel en Class 9500 Cargo. Cargoes, som det er så fint skrivet, det har mye rare navn. Helt innenfor vogn, som dere kan se, stort pick-up-aggregat, faktisk veldig bra. Her har du, så du til med å ha knapper på siden, så du kan styre vogna, altså dette er jo i real life da, ikke her på spillet, men du kan styre vogna og ordne og styre og stelle ute. Pluss at du ser her fjører og løftarmer, veire, reime, ja, det meste. Og det samme går at med dekk her med da, veldig kult og tillaget med detaljer, ifra ende til annen. Pluss at der er det faktisk noe annet demping midt under vognet, så det var kult. Så kommer vi over til det sikkert alle har ventet på da. Det er Class Traktora. Her har vi en Class 5000 Xerion, og den vet jo alle ifra naboserien at det er jo noe han Akbar fiser rundt i da. Ja, det er en veldig fin traktor. Ja, det er en god sak. Du kan jo sette det oppi, du, Akbar, og så kan du vise frem litt funksjoner. Den traktoren her har jo en veldig fin mulighet. Denne her kan du bruke begge vega. Det skal Akbar vise frem nå. Det der var en helt utrolig fin animasjon, altså. Og med alle hukser denne her var på 17, men problemet var da at når hytta snuddes rundt, så ble mannen borte. Du så ikke mannen inn i hytta lenger, men her blir ikke mannen borte. Du ser hytta den fjører. Veldig bra, når Akbar driver og kjører at og frem og bremser, så ser han egentlig alt fjører. Han ser hyttefjøring og litt demping på akslinger og slik, så det er veldig bra. Og nå snur den seg rundt alt. Og der var han tilbakesatt en vanlig normal traktor. En normal og normal. Men i hvert fall tilbakesatt til en traktor da. Hermed ser du ikke han detaljer i bøtter og spann rundt hele traktoren. Dekk, hydraulikk, egentlig det meste. Og alle sammen er jo utstyrt med både med high hitch, low hitch og PTO-tapp. Og som dere kan se her så er det, altså det er lagt vekt på detaljer. Det, alle stan er detaljer. Detaljer. Så er det her oppå til hytta, så ser du ikke med at det er mye slanger og styr og stell, og det er tilbakesatt på at de har via lagt detaljer som er ut av like da, og det har de klart. Vi kan ta en titt i cabview da, som vi ser jo inn i. Her er det veldig fint. Alt du trenger, og når du starter traktoren så våkner skjermaten til liv her med da. Så her har du alt.
Neste traktor er vel egentlig den 960-en, da. Vi har ikke parkert det helt i nummereringsrekkefølge, men det er ikke så farlig. Men vi kan vel egentlig si at de er like. Det er vel bare størrelsen som er forskjellen. Er du ikke enig i det, Akbar? Jo, ganske like i hvert fall. Ja. 960 kanskje litt bredere. Ja. Han er nok litt videre, kanskje, ja. Og litt høyere på hytta, men ikke mye. Nei. Og hermed så er det jo tillaget, da, som sagt, da, med den nye lamputen, som er veldig bra tillaget, synes jeg. Framakslinger, helt tipptopp, her er det detaljer og alle stand du ser. I fronten så har han faktisk to dobbeltvirkende uttak. En retur, ser det ut for, fri retur sikkert. Så har han buss til hytta, han har førelys, og så har han stopp og start på PTO, det er all right. Du ser vel inn til motoren, som ser ut å være veldig detaljert. Det er synd at vi ikke har fått IC-kontroll i gamet enda, for da kunne vi vist frem sikkert veldig mye. LED-lykt i stigtrinn, så er det dieseltank, AdBlue-tank, du ser vel med hyttefjøring, veldig bra tillaget. Og selvsagt en veldig detaljert bakstuss, med påfølgende knapper på skjermmatten, hyttefjøringer, godt kraftig tøppstag, hydraulistisk tøppstag, som de kan se. Ja, det er vel ikke så veldig mye å tilføye her, for at det er det samme her som det er på fronten. Det er buss og lys og bremser og hele som det skal være, da. Der kom det bråkefly alt. Så vi kan ta en titt på cabview, så bare se. Hermed, veldig ryddig, veldig fint, detaljert. Der sitter en slags merkelig ledning inni her, som ikke er klart å skjønne hva er til. Beklager. Når du starter traktoren, så kjenner du til liv hermed. Da har du den som du kan følge med på alle funksjoner, pluss GPS. Så veldig bra. Nabotraktoren. Det er en 460 Arion, dessverre to er like. Det eneste vi har gjort forskjellen på disse to, at vi bare viser at du har flere dekkalternativ. Det har de ikke, men vi kunne ikke ta inn alt. For skulle vi tatt inn alle dekkalternativer, så hadde hele plassen bare vært smikkfull tå traktorer. Dette her er jo en sånn, hva man skal kalle det, liten hendig gårdstraktor. Ikke for stor, ikke for liten, akkurat passe. Detaljer her også. Du ser litt mer til motoren her. Her ser du kanskje en dynamo og litt små diverse. Bra tillaget med exosanlegg, lys, hytter, egentlig hele pakka. Og da ser du hvordan fronthydraulikken på den ser ut av lasteapparat på den som står her, da. Kan ta en titt i cabview på den som står her. Veldig kurant, veldig greit. Her er det ikke noe skjerm, men her våkner det til liv på A-stolpen og i selve speedometret da, når du starter traktoren. På disse her så står det CIS onboard, og CIS står for at han har den multistikka, hvis du ikke ser her. Så er det slik multistikke som du kan bruke til litt små diverse. Så da, det er det den CIS onboard står for. Lasteapparat, ja, det må man ta med. Dette er jo et FL120C. Dette er for småtraktorer. Hadde vi sett på den mediumtraktoren vår som står der, så hadde det vært et tak større. Men det er jo ikke vits å drive oss og se på alle lasteapparater i forskjellige størrelser, da. Og så du, Thor? Ja. De Klas lasteapparatene går ikke an å bruke bedre traktorer. Nei, det stemmer. Det er egentlig rart at de har gjort det slik, fordi at de bruker den der Stoll lastarkonsolen, så hvorfor de har gjort at ikke det går på andre traktorer? Jeg vet ikke. Men det går an til å sjekke ut en gang da, om en eventuelt kan bruke, si, Trima eller Åle på Klas da. Ja, i virkeligheten er det Åle-braketter som sitter på Klas. Ja. Ja. Det er vel litt etter hvor næen i verden, slik som i Danmark og slik, så vet jeg at det kjører veldig mye slik fabrikk-lasteapparat. Ja, men braketten på traktor er Åle på glass. Ja. Ja, da er det vel med snart til vei sendes, så da kan vi snart snurpe inn, og så kan vi ta en liten kjørerunde for å vise frem litt ting.
Og da traktoren som utstyret her står spent på, dette er en 660 Arion, veldig fin traktor. CEBIS onboard. Det tror jeg at du har det der multifunksjonsstikken, pluss at du har skjerm og GPS da. Det er en betegnelse T på Klas, som er betegnelse for girkasse. Jeg husker ikke den betegnelsen i hugget, men hvis det er mye Klas-fan, så kommer de kan garantert og sikkert skrive inn at det og det er det, det og det og ja, og så gjør og gjør. Fin traktor, detaljer som vanlig. Nå har vi egentlig gått over så mange traktorer at det er ikke så veldig mye forskjell på deg. Her er det bare størrelse og motoreffekt. Men det som sitter på nå er noe annet da. Fordi at dette er jo en Klas 3600 FC Disco Profile. Dette her er jo slåmaskinpack da. Det er faktisk wet for å måle oljetrykk på en frampå her. Kult. Denne her med er veldig detaljert. Her med driver disse der presningene og vingler og dingler når du er ute og kjører. På den frontmonterte og på den bakmonterte. Her er det skikkelig bra tillaget. Jeg husker ikke om du kan gjøre om på om denne her legger svots. Det tror jeg ikke. Nei, her er det nok ikke. Jo. Du kan det, ja? Den legger i svott, men den legger i svott på hver side. Ja. Så da sentrer han ikke som en sentersvott, slik som det vi egentlig har lyst til at slåmaskinen skal gjøre. Nei, men du får jo svots, men du får en på venstre og høyre. Ja. Da vi skal vise den frem, da. For at vi skal jo bort oss og gjøre litt grasarbeid, bare vi får preika ferdig. Ja. Det som er at nå, det er to enkle ting. Den første kan vi ta. Dette her er en Roland 455 Univrap. Denne her er jo en presse som på det med pressa og pakka. Veldig fin sak. Detaljert denne her også, som de kan se. Men her er det ikke slik kjempe overdimensionert, så det er ikke så mye å gå gjennom. Men han ser hva det er for noe. Og jeg synes det var imponerende det de har gjort bakgjennom pressa her, med knivvapen og slik. Det var faktisk veldig bra tillaget. Og her har vi en 5300 FC Quadrant. Dette her er jo en firkantpresse. Dette er vel det de kaller for Big Bale. Så denne her laget jo ikke de tradisjonelle små, men her er det de svære buntaten. Og her med er det bra detaljert, men mye plastikk som dekker til. Så det er ikke så mye å se. Det er egentlig mer morsomt å se de funksjon og aksjon enn å bare gå rundt og titte og glane. Så, han Akbar, han tek med seg den der, ja, Jaguaren. Jeg kan egentlig ta med meg den klasen her. Jeg får ikke med henger. Du får ikke med henger, nei? Nei, nei. Nei. Må bare slæ litt med oss, så kan vi ta litt slekt dere etterpå. Jeg gidder ikke folde opp, for vi skal bare kjøre rett oppi her, og så skal vi inn på et annet jorde. Skal vi se. Hjole nummer 2 på venstre hånd blir det. Skal jeg kjøre fremst, ja? Skal vi se her, får vi prøve å kjøre ut. Jeg lagde en liten slik stor plass her som jeg skulle sette alt utstyret på, så klarte jeg å lage noe voldsomme humpa. Det var ikke noe særlig bra, men... Klone, vet du. Ja, du er det. Nei, du er klone. Nei. Skal vi se, dette jordet her var digert, men det er ikke slik som vi er vant med. Skulle nok gått litt fortere disse maskineriet våre, nå, Akbar. Ja, dårlig med tuning nå, vet du. Ja, vi får vel ikke begynne å tune på det som er nytt og fabrikk originalt. Jo, jo, du kjenner Akbar. Ja, gjør du det. Her kan vi slå, ja. Da skal vi bare fjerne det mappet, for det gidder vi ikke ha på. Så skal jeg ta oss og kjøre litt i denne maskinen her. Og så når jeg har kjørt litt, så skal jeg ta oss og lete en Akbar for å være den som kjører. Og så skal jeg ta og filme litt, tenkte jeg da. Mens han driver og fiser rundt og slær og ordner. Men litt må man ha fra mitt perspektiv med da. Vi må se her. Ja, han fungerer som en egentlig vanlig standard butterfly-maskin. Ikke noe annet, egentlig. Det er egentlig synd, skal vi se. F1.
Nå kan du se et ord. Ja. Skal vi se her. Se der, ja. Der legger du at du striper. Det er nice. Ja, ja. Og så ser jeg det her at det er en slags form for at du kan legge en slik der egen liten svott, men den var ikke noe særlig bra tillaget, skal jeg være helt ærlig, altså. Nå må ikke du klage, da. Det funker. Jo, jo. Men dette her har vært mer slik som når du kjører med stengelknekker på vanlig slåmaskin, da. I, som alle er kjent med her i Norge. Ja. Traktoren var slik akkurat passelig, men skulle nok gått opp et takk, for det tok lang tid før jeg klarte å nå 21 km i timen. Mer enn bra nok, da. Ja, da. Hvordan går den du driver å kjøre? Jeg har ikke på den hund, så jeg ser ikke. Nei. Men par og 20, tenker jeg. Ja. Så er det bare en stødig fin maskin å kjøre, det der, da. Ja, veldig. Kom, prøve. Ja, skal gjøre det. Skal bare kjøre meg rundt hjørnet her. Sånn, så kan vi lete han Mr. Akbar for å kjøre litt traktor, hvis han vil det. Ja, ja, jeg kan kjøre Klaus. Kjøre skikkelig maskin. Ja, du er slik Klaus-fan, du. Ja, jeg liker Klaus. Sånn. Ikke sånn masse feil og sånn, vet du. Å, ja, så ja, tar vi den i dag. Ja, må være litt morsom med deg, vet du. Ja. Så her, ja, den maskinen her, den slår i 15 km i timen, da. Så hvis du skal være effektiv og kjapp, så er det jo ikke slik kjempesuverent, da. Den er egentlig mer regnet for å kjøre over med pick-up og blåse rett i henger da, til slutt, hvis at du har slått det ned og kjørt i ranker. Det er jo eventuelt noe man kan vise frem etterpå da, som har muligheten til det her. Sånn. Fikk du motorstopp? Nei, jeg bare setter på den hood igjen. Ah, ja. Nå kjører jeg forbi det. Wow. Jeg får ikke på den hood. Gjør du ikke det? Nei. Har du deaktivert den der flygegreia di? For du må, hvis du har deaktivert den, så må du aktivere den da, for å få det til. Jeg står av. Alt står av. Ja, du må slå det på, og så trykke O. Skal vi kjøre til enden her, og så når vi har kommet dit, så skal jeg snu, holdt jeg på å si, stoppe, og så skal vi ta og komme oss litt opp i flyging. Og det vi kan gjøre da, da kan vi se på en Akbar kjøre litt med slåmaskin, og så kan vi se at han fyrer i gang for eksempel litt rundball, og så at han tar noen firkantpunter da. Så blir det bra. Du er i den. Skal jeg hente den presse? Ja, hvis vi ikke skal ranke det sammen, vil du bare kjøre rett på? Ja, kjøre bare rett på. Ja. Jeg skal bare kjøre til enden her, og så skal jeg stoppe denne maskinen her. Voldsomt fint av disse spilatene her fungerer. Du har til meg en spil som går rett ned på beltet, så du ser hvor du har beltet ditt den, og det er ganske tøft. Fin lyd i bakgrunnen med, til at den slår graset, faktisk. Ja, det er bra. Tøff lyd når du stopper aggregatet, og du verden. Får kjøre store gutt, da. Det må du gjøre. Sånn. Da skal jeg ta oss og komme med over i en drone, og så skal vi ta oss og se på en Akbar drive og fikle litt med graset.
Yes, da fikk de kan litt action til å få det med slåmaskiner og rumballepress og firkantpress og slike ting. Vi drev og vurderte om vi skulle ta inn noe med den skulteriske kjøringen, men det er nok... Altså, det er veldig likt i forbehold til konen jeg vant med, så det er ikke noe annet enn utstyret du ser som er endringen, så jeg ser ikke akkurat så veldig store vitsen i å drive og kjøre så veldig mye utstyr. Akbar ordner på naboserien. Ja, det var ikke bare det, men vi må ha litt rann til folket at de kan forskuttere ut litt selv, så vi ikke gir bort alt. Ja, ja. Men så, veldig gode maskiner. Ja. Veldig bra. Jeg anbefaler å kjøpe den Klaas-DLC-en hvis det, de kan vil det. Det gjør en god del til spillet, og i hvert fall hvis du skal bruke traktoren i på det med snø og mye slik, så er den veldig morosam å ha. Så ifra meg så får den der pakka være en 8 pluss 12 10. Jeg får 10 av 10 av meg. 10 av 10 til deg. 8 pluss til meg. Hadde de gødde og lagt litt mer tid og energi og begynne å gi oss isekontroll i base game, så hadde det vært en klar tier. Ja, helt enig. Så den får 9 av meg. Yes. Ja, men da fikk de kan litt lærdagsinnhold til oss. Jeg vet at de kan ha drevet og ventet lenge på at de skal komme med daglige opplastninger. Det skjer over nyttår. Hovedgrunnen til at de ikke kommer før er på grunn til at man må ikke gjøre. Jeg har akkurat flytt, så jeg har hatt nok å gjøre. Og så jobber vi med, som sagt, vi jobber med julekalenderen. Skal vi gi en liten teaser på den, eller? Hva sa du nå? Skal vi gi en liten teaser på den julekalenderen? Ja, begynn å se etter ting i himmelen. Ja. Hva kan skje hvis det er fin ting? Da blir det en liten giveaway. Yes. Gjennom 24 dager. Jep. Så vi kommer inn og har med giveaways. Det er alltid fra Farming Simulator, DLC Expansion Pack, og faktisk ting som de kan komme til å motta i posten. Og bare for å gjøre det litt mer spesielt det de kan mottekke der da, så kommer jeg til å gjøre det signert. Så det kan være litt kult. Akbar sin signator, veldig masse penger verdt. Yes! Ja. Så, men det blir i hvert fall mye humor, det blir fartsfullt, det er mye som skjer, og i år så er alt... Hele julekalenderen er ny, han er omsydd på alle måter, så jeg tror at de 24 dagene kommer ikke han til å skrate mye. Yes, nei, men da tror jeg det at han, Mr. Akbar, skal få si ha det først. Ha det bra. Yes, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så sjås med da. Ha det bra.